Så blinker ikke musa. Nå er det perfekt. Nå skal jeg prate med Nubetax. Er Nubetax her? Er klar over at det går aggro mørk på gunneren, så vinner det lett. For da ikke jeg og Skribler å ta imot. For at det er vanskelig. Det er så vanskelig. Det lønner seg å gå aggro mørk mot oss. Hvis jeg skal vinne mot oss, så er det å gå aggro mørk og gå... Hæ? Hvorfor drar du? Alle drar jeg snart. Hvorfor drar alle? Alle drar bort. Bomarik er lille og tatt litt. Fy faen, du har syke Texas. Du er jævlig god. Ja. Vet du hva gunnen tekker våre på min der, eller? Eller nuke, vil du vite det? På nuke er det å gå nuke. Det kommer til å vinne gunnen hvis dere bare holder den nede og ikke dropper, og ikke... Vi suger på nuke. Vi suger på imf. Vi suger vi eier egentlig, men... Agrovit! Agrovit, da tar du meg! Faen! Hvor sikker folk? Vent da, jeg må bare få dem til å ikke stikke. Vent da. På dem og fone dem sikker. Jeg må bare be jeg det. Jeg be det. Det var helt annerledes stemme.